greit da, for faen, slapp av da. Det var greit da, for faen, slapp av da, herregud. Faen, det er dumt, fordi jeg gutter dere slapp av. Gjør noe, daddy. Dao mong no, fei dao, dao lam. Skaffer du pengene, eller? Slapp av nå, gutta. Du må slappe av, altså. Og der er ringen. Gjør noe der, da. Ja. Nei, men for faen, da! Ah! Mm. I faen. Ja. Nei. Nei, for faen. Tek mann. Nei. Skaffer du, OK? Kanskje vi skal dra og hente pengene selv? Vær så snill! Moaveien 31, ikke sant? Ja. Mm. Besøker mamma. Borta han, da. Det er ikke så langt herfra. Er det ikke det? Gi faen, da, for faen! Ja. Vi skal ha en turnering. Hæ? Ja, og så? Så kanskje at... Kanskje at den som vinner har fått potten med seg hjem, da. Skal vi rane dine egne kunder? Er du sikker på det? Ok. Nei, ikke noe, ass. Hæ? Nei, jeg ble bare påkjørt. Faen, man er sinnskyldig, vet du. Faen, folk i Oslo kan kjøre bil, vet du. Faen, Jeppe! Jeppe, hva som har skjedd? Hæ? Nei, ikke noe. Hæ? Du, faen, har du kjørt i fylla, eller? Har du kjørt i fylla? Du, gutten min, hva er det som har skjedd for deg? Kanskje jeg... festet litt mye og sånn. Så stresset med kokain og... sånne ting. Ja, men faen, du er nødt til å være jævla forsiktig med de greiene. Det vet du jo, ikke sant? Men jeg skjønner at det er jævla lett å la seg rive med litt snø opp i nesa, så... Men du må passe på. Du vet jo det selv, ikke sant? Nå har jeg spilt litt også. Så jeg måtte tatt opp litt lån. Skylder ganske mye penger. Hva skal jeg gjøre? Fy faen, så tjukk i hudet. Folk i Oslo kan faen ikke kjøre bil, vet du. Faen, jeg vraka Supraen. Jeg er pakka. Ja. Skal du spille, eller? Ja. Men du kan ikke spille nå, du. What the fuck har skjedd med øynene, mann? Faen, jeg ser på det her. Jeg kan ikke gå rundt på gulvet igjen. Du må gjøre det, du. Du trenger ikke å gå rundt på gulvet. Ti av gulvet uansett. Bare gå og ta deg to. Ja, men... Bare sett opp. Hva skjer? Nei, nei. Bare... faen meg jævla idiot som kjørte meg sinnssykt. Folk kan faen ikke kjøre bil, Oslo. Helt jævla forbannet.
Gratulerer og velkommen til finalebordet. Og masse lykke til. Lykke til, lykke til. Jo, takk. Lykke til. Lykke til. Takk for spillet. Hva var det oss da? Det var det oss, Trond. Ta den her. Hei da, folkens. Jeg skulle egentlig dille hele finalebordet, men så ble jeg faen meg forsinket i siste kryss. Sånn skjer. Så koselig at det ble med mine to favoritter, da. Ja, det skjer spennende. Blinds. Blinds. Kom. Kom. Check. $400, Trond. Ok. Kanskje bli med på den, da. Kål. Kål. Gutta gønner på. Det er nice. Jævla bra. Check. Fire til. 400 igjen, da. Det er sånn déjà vu her. 400-klubben her? Det er 400-klubben. Med på det. 400, begge to. Ferdig å krangle. Siden vi var så godt i gang, 400 til. Kutter han. 800. Hold in. Cool. Hæ? Hva faen? Ok. Ok. Fy faen. Da kan vi se. Bra spilt. Gratis. Gratulerer. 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 Fy faen. Wow. En liten applaus for Trond, folkens. Han var. Gutter, så går vi og gjør opp da, eller? Ja! Bimberg. Jævlig bra jobbet, Trond. Ta med baggen min. Ta med baggen, ja. Tror du den er stor nok, eller? Jeg håper det. Skal dere hjelpe Trond med de tingene sine? Vi kan ikke sørge på stien. Selv om du takler som det driver fortsatt politikere. Ja, da, Trond. Jævla bra jobba. Dritbra.
Nå kom den av gården, da. Da skal jeg ikke bruke opp noe. Hjem til dama. Andreplass er ganske bra det også. Hva faen var det der? Hva faen er det du driver med? Hæ? Ja, greit. Jeg slapp av. Er du så fucking dum at du ikke skjønner at alle ser hva du holder på med? Jeg roer ned da. Hva faen er slapp av nå? Hva faen er det der for noe? Er det penger til Trond? Er det der Trond sine penger, spurte jeg? Jeg leverer litt av det morgen. Går bra det, gjør du ikke det? Dere kan ikke drive off. Nei, dere kan ikke. Nei, dere endrer ikke på de greiene her nå. Det gjør dere faen ikke. Fortell meg hva du driver med. Fy faen. Du er faen ikke så god til å bile. Alle ser hva du driver med. Fy faen, nå hadde jeg fiksa det! Fiksa hva da? Kødder du med meg? Nå har du fucka så jævlig opp. Dumme jævla faen, altså. Greit. Han må få pengene sine. Slipp meg. Slipp meg, fy. Jeg vet da faen hva du har rotet opp i, sant? Stian, slipp meg. Men vi prøver bare å hjelpe deg her. Du må bare fortelle oss hva det er. Kan vi ikke bare si det? Slipp meg forbi! Din jævla fuckings mongo! Du er så flyttet!